President, når Parisavtalen ble presentert for verden, var det mye skryt å hente, både internasjonalt og lokalt i Norge. Og tidligere klima- og miljøminister Tine Sundtoft fikk også mange gode ord sammen med alle sine medarbeidere for å ha gjort en formidabel jobb. Verden fikk en visjon om globale nullutslipp innen dette århundret. Vi fikk på plass at alle land skal komme tilbake hvert femte år og levere nye klimamål. Og vi fikk en rapporteringssystem som gjør at vi kan forstå og sammenligne rapportene om utslippskutt fra de ulike landene. Etter avtalen var det grunn til å feire, men også å brette opp armene, som vi nå må gjøre. President, Norge tar sikte på en felles gjennomføring med EU for å nå klimamålene for 2030. Felles gjennomføring med EU vil gi Norge et solid, forpliktende og forutsigbart europeisk regelverk å basere oss på når vi skal gjennomføre de målene våre. Slik felles gjennomføring har også grunnlag i Parisavtalen. Og når regjeringen presenterte sine planer om en felles forpliktelse med EU om en reduksjon av klimagassutslipp fram mot 2030, ble det for det meste positivt tatt imot. De fleste er altså fornøyd med avtalen i Paris, og at veien framover går sammen i dugnad med EU. Så hvorfor de store ord og til dels kraftige utfall under debatten her i dag? Dugnad er et godt norsk ord, og jeg kunne tro de fleste her i salen har deltatt på en, meg inkludert. Min erfaring er at de mest vellykkede har vært der deltakerne har jobbet sammen og ikke brukt tiden på å være uenige om hvem som skal holde hammeren eller hvem som skal steke vafler. Det er resultatet av dugnaden som teller. Regjeringen har foreslått mange tiltak for å forberede Norge på omstillingen mot et lavutslippssamfunn. Bare i siste budsjettforslag for 2016 ligger det en mengde punkter innenfor for eksempel transportsektoren, midler til kommunene, klima- og energifondet, Enova, Innovasjon Norge, alle foreslått av regjeringen. Etter budsjettsamarbeidet med Venstre og KrF er ytterligere punkter lagt til. President, klima- og miljøministeren hadde en god gjennomgang av utfordringen her på tirsdag. Han sa at Parisavtalen vil ikke bare føre til endringer, den er et uttrykk for store endringer. Og den jobben er vi og denne regjeringen godt i gang med. Takk.